Congratulations. Då blir det med de 70. Jeg synes det er absolutt. Skal du holde disse for meg? Ikke det? Nei, Andersson. Nei, det må ikke før med kirken. Nei, Gulloksen skal på kirken. Ja, det vet jeg. Jeg har tatt fra henne. Gratulerer med dagen. 17. mai-komiteen for Fana bystrøk ønsker dere alle hjertelig velkommen til markeringen av grunnlovsjubileet i Fana. Og velkommen til bekransning her på Nesttun til minne om Vola Kornoff sin støtte. I år er det stor glede å ønske leder i Hordaland Venstre, Geir Kjell Andersland, velkommen til å holde tale her ved Kornoff sin støtte. Vær så god, Geir Kjell. Gratulerer med dagen, alle sammen. Vola Kornoff, som var født i 1845, var født i selve Fanabygden på Sten. Og han var ikke engang fylt 30 år da han overtok farsgården på Sten og ble brukseier 28 år gammel. Og det var ikke lenge etter det før han havnet i politikken. Han ble valgt inn på Stortinget første gang i 1879 og representerte da partiet Venstre, som fortsatt er et utmerket parti, i all parentes. Og han representerte da det som da het Søndre Bergenhus, og som i dag omtrent tilsvarer Hordaland valgkrets. Han satt bare 2 perioder på Stortinget fordi han ble kontroversiell, fordi han selv var en iherdig støtte av dikterlønn til forfatteren Alexander Kielland, som var ganske kontroversiell i sin tid.
Så han røk ut av Stortinget i 1888 og pleiet da sitt gårdsbruk og sine sivile sysler på stand, og selvfølgelig holdt han kontakt med politikken. Men det gikk 20 år før han var tilbake igjen på Stortinget, og da hadde han i mellomtiden stiftet det partiet som het Frisinnede Venstre, som han stiftet og var medstifter til i 1909, sammen med Christian Michelsen. Og så gjorde de da et godt valg i 1909, og da kom han inn på Stortinget i 1909 for Frisinnede Venstre, og i 1910 ble han så statsminister i en koalisjonsregjering mellom Frisinnede Venstre og Høyre. På mange måter kan man si at han ville vært en politiker for vår tid, selv om han levde for 100 år siden. Han var en veldig bereist mann, han var en veldig belest mann, han var opptatt av filosofi og litteratur foruten politikken, og han var veldig opptatt av folkeopplysning til folket. Han var en meget aktiv representant for den daværende folkehøyskolebevegelsen. Han var, kan man si, en verdensmann som hadde sans for det lokale, samtidig som den store geografien. Og han var en veldig ivrig talsmann for nynorskens plass, altså for målsaken. Og på mange måter var det akkurat hans kamp for målsaken som gjorde at regjeringen som han ledet, så fort brøt sammen. Regjeringen varte jo bare i 2 år. Han var statsminister fra 1910 til 1912. Det var i forbindelse med målsaken og nynorskens plass, og hans sterke kjemping for det, som gjorde at regjeringen til slutt brøt sammen, og ble overtatt av en ren høyreregjering, før Venstre så overtok makten i 1913, og holdt den ganske lenge. På samme tid så var altså Vollard Konoff en talsmann for nynorsken og for en bred borgerlig samling. Det var jo derfor han stiftet Frisinnede Venstre. Det holdt ikke, det gikk ikke i hop i 1912, nynorsk og bred borgerlig samling. Men da er det en skjebnens ironi, eller i hvert fall veldig tankevekkende, å vite at vi i dag, for ikke så veldig mange dagene siden, eller ukene siden, så har vi nå vedtatt å få grunnloven på nynorsk. Det er jo en del av grunnlovsreformen, det er en del av 200-årsjubileet, og vi er i hvert fall i ferd med å få en form for bred borgerlig samling, slik at man kan si at mye av det han kjempet for i 1912, og mistet makten på i 1912, det er i dag i ferd med å bære positive, gode resultater. Så han var en mann for vår tid, han var på mange måter forut for sin tid, og jeg synes det er all mulig grunn til, også i år selvfølgelig, men kanskje særlig i år, å minnes hans minne og hylle han som en av våre store politikere i Norge, som også faktisk har en betydning og en innflytelse på vår tid. Så igjen, gratulerer med dagen, og da har jeg en store æren av å nedlegge krans for Vollard Konoffs minne. Da har vi fra vår vegne av 17. mai-komiteen takke for en flott tale. Som et minne for denne dagen skal du få boken 1814, Krig, nederlag og frihet. Dette er verket som er sentralt bidrag i markeringen av 200-årsjubileet for Grunnloven. Tusen takk, Kjell Andersen. Tusen takk til deg. Da går vi bort til Birkeland kirke og bekranser minnesmerket.